Mange bruker påskeferien på å reise til fjells for å gå på ski. Jeg blir med deg! Og nyte sola og de siste dagene av vinteren. Bra! Oi. Men alle er ikke på fjellet i påsken. Mange feirer påsken hjemme. I byene er det stille og rolig i påsken. Gult er påskefargen. Vi pynter med påskekyllinger, påskeliljer og påskeegg. Mye av denne pynten kan man lage selv. Det er veldig koselig å lage påskepynt sammen med barna. Vi dro på tur i skogen og fant kvister, kongler, steiner som vi malte i påskefarger og pyntet hjemme. Nordmenn spiser veldig mye egg i påsken. Det er også vanlig å spise lam til middag i påsken. Påskelam. Og så fyller vi påskeegg med godteri til barna. Mange lager rebus eller skattejakt for å finne påskeeggene. Slik som vi gjorde i fjor, så gjemte vi påskeeggene ute i skogen. Så måtte barna lete. Så må dere lete! Jeg er i hvert fall ute i sola og koser meg i påsken. Så håper jeg du gjør det samme. God påske!